Ja, når det gjelder tips til søkere og forberede seg på seleksjonsprosessen, så ser vi at det er alt for mange potensielle søkere som selekterer seg selv bort. De synes ikke at de er gode nok, og de tenker at de må ha sekser i alle fag på videregående og være kjempegod i matte og engelsk, og ha overmenneskelige kapasiteter mentalt. Og det er en av de største mytene ved flyskolen som vi ser, og det er nok mange søkere vi går glipp av fordi at de har selektert seg selv bort.